For hvis Jonas Gahr Støre legger øret mot radio nå, skal han snart få høre en statsministerduell. Erna Solberg mot Trygve Slagsvold Vedum. For mannen som kun ville snakke om de politiske sakene sitter her nå som Senterpartiets nykronede statsministerkandidat. Og har vel knapt snakket om annet siden vedtaket i helgen. Han burde være rasende på partiet sitt. Og det er nå plutselig to statsministerkandidater på rød-grønn side. Velkommen til Politisk kvarter, statsminister Erna Solberg fra Høyre. Takk skal du ha. Jeg spurte Støre om han ville møte Vedum til duell her i dag, men det ville han ikke. Hvordan føles det å ikke være førstevalget i en statsministerduell? Det går helt fint, for jeg har utfordret Trygve faktisk flere ganger til en duell tidligere i år. Da takket han nei, men nå må han vel stille da. Nå må han stille. Trygve Slagsvold Vedum, leder i Senterpartiet og partiets statsministerkandidat. God morgen. God morgen. Hva tenker du om Støre ikke vil møte deg til duell? Støre og jeg har jo ett felles mål, og det er at den tida med sentraliserings- og forskjellspolitikk som Erna Solberg har ført og stått i spissen for, skal være over til høsten. Så det er naturlig at det er statsminister Solberg og jeg som møtes i denne duellen. Og så er det en del saker der Arbeiderpartiet og Høyre har vært mer enige. Altså mange av de store sentraliseringsreformene så har jo Arbeiderpartiet og Høyre vært mer enige. Og også har jo Arbeiderpartiet og Høyre et felles mål om at Norge burde vært medlem i EU. Men hvis det er naturlig at det er du og Erna som møtes, hvorfor sa du ja til å møte Støre? Jeg er åpen for å møte Støre, og jeg har nok litt mer en samtale med Støre og en hardere duell med Solberg. Men det å ha en politisk diskusjon mellom Senterpartiet og Arbeiderpartiet er også helt naturlig, for vi har litt ulike prioriteringer, men et felles mål om å få bytte ut dagens regjering. Og vi i Senterpartiet ønsker å ha en Senterparti-AP-basert regjering, og vi tror det er best for Norge. Vi kommer til duellen, men vi må snakke litt om denne statsministerkandidattitelen som du fikk i helgen, for du har i over et halvt år nektet å snakke om posisjoner, fordi det står i veien for de politiske sakene. Snakk om statsministerjobben er bare spill. Så utnevner partiet deg til statsministerkandidat i helgen, og din profeti går i oppfyllelse. Nesten det eneste det snakkes og skrives om etter landsmøtet er at du nå er statsministerkandidat. Også her. Og svært lite om politikken. Hvis du har snakket sant de siste månedene, hvordan kan du omfavne dette da, som du gjorde i helgen? Partiarbeid er lagarbeid, og det er ikke sånn at en partileder bare kan utnevne seg selv til det ene eller andre, i hvert fall ikke i Senterpartiet. Og når det med statsministerkandidatur kommer opp, så er det at Høyre har valgt sin kandidat i Erna Solberg. Det er respekt for Arbeiderpartiet har valgt sin kandidat i Jonas Gahr Støre. Og så har Senterpartiet hatt en diskusjon, og det er mange som har tatt kontakt over tid, og media har presset på. Og landsmøtet ønsket å velge sin kandidat, og de valgte meg som sin statsministerkandidat. Men dette kan ikke både være et problem, som du har hevdet hele tiden, og nå plutselig være helt uproblematisk. Jeg ønsker også fortsatt å snakke om hva vi ønsker å oppnå for Norge, hvor du kan utvikle alle deler av landet og ha tjenester nær folk. Poenget er at partiet gjorde noe du har advart mot. Slike ting ødelegger. Snakk om posisjoner. Det er naturlig at et parti velger sin leder og også avklarer regjeringsspørsmålene, men det må skje på landsmøtet. Det har ikke du sagt tidligere. Det er ikke det du har sagt i flere måneder nå. Jeg har blitt utfordret av journalister opp og ned. Hva mener du? Hva tenker du? Hva vil du? Hva er din oppfatning rundt dette spørsmålet? Og jeg har vært opptatt av helt siden jeg ble valgt som partileder i 2014. Og du har ikke sagt noen ting om at det skal avklares på noe landsmøte? Men det er det som er naturlig. Selvfølgelig er det naturlig at et parti velger sin leder og bestemmer sin regjeringsstrategi på et landsmøte. Det har Høyre gjort, det har Arbeiderpartiet gjort, og det har Senterpartiet gjort. Og så til sjuende og sist, så er det jo ikke partiene som velger hvilket sammensetning Stortinget får og hvilken statsminister landet skal ha. Det er det folk i valg til høsten som gjør, og nå er det tre kandidater, og hvis man ønsker mer forskjellssentraliseringspolitikk, så stemmer det på Erna Solberg. Ønsker man Støre, så stemmer man på Arbeiderpartiet. Ønsker man en Senterparti-AP-basert regjering der vi utvikler hele Norge, men, så stemmer det på Senterpartiet. Men til kjernen i spørsmålet, for begge ting kan ikke være sant. Det kan ikke både være et problem at dere snakker om posisjoner som dere gjør nå, og vil ha statsministerposten, og nå plutselig så er det uproblematisk. Og når jeg ble valgt som partileder og også ønsket som statsministerkandidat av partiet mitt i helga, så sa jeg igjen at posisjoner er ikke et mål. Er dette mot din vilje? Er det det du prøver å si? Nei, det sier jeg ikke. Jeg er motivert for å ta opp meg. Du kan ikke mene begge ting, at dette er et problem, og så er det ikke et problem i det hele tatt. Men det som er viktig er hva vi ønsker å oppnå, hvordan vi kan bruke
en eventuell oppslutning i valg til å utvikle alle deler av Norge. Små ha små forskjeller, sikre nasjonalt eierskap og en avgiftspolitikk som ikke rammer vanlige folk. Okay. Og det er derfor vi stiller til valg. Altså det handler ikke om Solberg, Støre eller meg, det handler om hva vi vil med Norge og hvordan vi kan utvikle det Norge vi er så glad i. Ja, bare at du har sagt noe annet tidligere. Erna Solberg, blir statsministerkandidat Vedum din nyttig idiot i fortellingen om rødgrønt kaos? Nei, jeg mener at den rødgrønne siden må gjøre opp hvem som skal være statsminister for sin del. Det kommer ikke vi til å bry oss særlig mye om. Vi er opptatt av summen av politikk på venstresiden. Når de skal forme felles politikk, så betyr det mer skattlegging, det betyr mindre privat næringsliv, det betyr en utvikling som går i feil vei. Og jeg må jo si at når jeg så denne oversikten over hasteprogrammet til Vedum før landsmøtet, så reagerte jeg. For mens resten av oss står og snakker om hvordan vi skal få de 180 000 som er arbeidsledige tilbake i en jobb, når resten av oss står og snakker om hvordan vi skal følge kunnskapshullene, hvordan vi skal sørge for å fordele helsekøene, ja, så er det ingen av disse temaene som er viktig for Senterpartiets leder når han setter i gang. Da er det å reversere reformer vi har gjort. Det er små spørsmål. De store spørsmålene fremover kommer til å være og sørge for at vi kan finansiere Norges velferd, at vi har nok jobber i privat sektor. Han har valgt et samarbeid med de som kommer til å gjøre det vanskeligst for privat sektor i Norge. Det må jeg si, jeg ble rett og slett relativt skuffet over at det er mulig i dagens situasjon å ha et så snevert perspektiv på hva som er viktigst for landet. Det som Erna Solberg kaller små saker, på fredag i bloggen sin kalte utdaterte strukturer, det er om vi skal ha et godt lokalpoliti, god beredskap i alle deler av Norge. Der vi skal ha en godt ambulansetilbud, sånn at folk skal føle seg trygge på at ambulansen kommer. At vi skal ha skoler og sykehjem nært der folk bor. Det er ikke utdaterte offentlige strukturer. Det er ikke små saker, det er helt avgjørende saker. Det er at man har det grunnleggende offentlige tjenestene i alle deler av Norge. Men så går det også an, statsminister, å ha flere tanker i hodet samtidig. Men du hadde 15 tanker, og ingen av de dreide seg om jobber, kunnskapshull, helsekøer. Det synes jeg i dagens situasjon, når det er 180 000 arbeidsledige, er skremmende. Jeg tror at Erna Solberg påstår at hun hadde sett på landsbestetalen, men det er jeg litt usikker på. Hvis du hadde sett landsbestetalen, så ville du se at store deler av den hadde nettopp om privat verdiskapning. Det begynte med selvstendige næringsdrivende, som Høyre helt glemte i forbindelse med koronapakka i fjor vår, som Senterpartiet måtte lage en egen ordning for, så vi klarte å få presset gjennom i Stortinget. Det handler om alle de småbedriftene som opplever en ganske byråkratisk hverdag og en uforutsigbar avgiftspolitikk som har rammet for eksempel norsk luftfart veldig hardt og har gjort at sånne selskaper som Widerøe har hatt store, store utfordringer. Det handler om hvordan vi kan bygge ny norsk industri, ha en lav norsk kraftpris som gjør at vi får mer konkurransekraft, får opp industriinvesteringene, og hvordan vi kunne vri offentlig sektors investeringer som gjør at vi skaper flere norske arbeidsplasser og trygge arbeidsplasser. Men i tillegg til å skape arbeidsplasser, så er det også opptatt at vi skal ha gode arbeidsplasser. Og derfor har vi reagert kraftfullt for eksempel på hvordan dere har håndtert norsk taxinæring og andre smådrivende rundt i Norge som har fått en tøffere og dårligere hverdag. Og så må vi, programleder, framover klare å få en mye mer forutsigbarhet i politikken, for det Venstre har diktert Høyre i mange runder, for eksempel sånn type avgiftssprell som gjorde på luftfarten. Statsminister Erna Solberg er den første statsminister i Norge som har innført et næringsforbud over natta uten at det var noen utredning. Og nå har hun da varslet i går igjen at man skal doble momsen for norsk reiseliv fra i oktober. Særdeles uklokt for en næring som sliter. De har tenkt en støtten hånd, ikke den uforutsigbare avgiftspolitikken som Erna Solberg gjør. La oss prøve å sikte litt på det vi skulle snakke om her, det å skape nye jobber. Erna Solberg, hva betyr mest? Er det denne saken i Dagbladet som du er opptatt av? Eller talen som Trygve Slagsvold Vedum holdt til landsmøtet, som er uredigert? Ja, men når man før et landsmøte selger ut sine 15 viktigste hastesaker, og ikke nevner næringsliv, så er det et signal om hvordan man tenker og hva man prioriterer. Og så når det gjelder landsmøtetalen, så er det to viktige ting å si om det. Det ene er Vedum skal samarbeide med partier som med nålestikkspresisjon kommer til å ramme små og mellomstore bedrifter, familieeide bedrifter rundt omkring i hele landet. Distriktsnæringslivet skal tappes for egenkapital for å hentes inn, og skal det deles ut igjen i ordninger. Det andre er at når Vedum snakker om en aktiv stat og aktiv næringspolitikk, må vi huske hva han faktisk foreslo i fjor høst. Da skulle vi altså sende norske lærere, sykepleiere og politifolk sine skattepenger til skatteparadis og kreditorene til Norwegian. Når resten av oss stod opp og sa vi må ha et restrukturert Norwegian, det er det som sikrer jobbene, så drev du populistisk politikk som ville ha et resultat i at vi hadde sendt folks skattepenger ut til kreditorene til Norwegian, ikke hjulpet noen arbeidsplasser. Nå har vi et Norwegian
Bergen, som har kuttet 45 milliarder kroner i sin gjeld, og som er robust til å kunne klare det. Og det er der fordi at vi ikke fulgte din aktive næringspolitikk, den som hele tiden bare er å betale ut folks skattepenger til risikoprosjekter for at staten skal ha en sterkere rolle. Det er Erna Solberg som statsminister som har ført den. Hun bruker den type merkelapper, men det får man bare at det gjøre. Det er en tredje merkelapp i denne debatten. Men det jeg vil si da, veldig skiftende og uforutsigbar politikk for eksempel for norsk luftfart, når den bare innførte en flysettavgift over natta, som gjorde for eksempel at Rygge flyplass ble lagt ned. Det er på din vakt, og at man har hatt de her rundene, for eksempel også for norsk næringsindustri. Det var bare på grunn av at man har lagt en kunstig samarbeidsavtale med KrF og Venstre, økte da noen avgifter med 80%, andre med 40%. Den type stønt har jo vært et kjennetegn med Erna Solberg som statsminister, og hvis du også ser hvordan utviklingen i handelsbalansen for Norge har vært, så er jo da underskuddet i handelsbalansen fra fastlands-Norge dobbelt så høy i dag som når Erna Solberg overtok som statsminister. Altså det er på over 300 milliarder kroner minus i dag, var på 150 milliarder minus når hun overtok. Så statsminister Erna Solberg har ikke hatt noen aktiv industri- og næringspolitikk. Hun har snakket om det, men når du ser politikken, har vært uforutsigbart, det har vært stønt, og hun har bundet seg alt for mye opp til KrF og Venstre. Og vi må faktisk lese den oppdaterte statistikken. For tallene for første kvartal i år har kommet. Vi er altså tilbake på et driftsunderskudd som er på nivå med første kvartal i 2014. Og ja, vi har hatt et oljeprisfall. Vi har lavere priser på det. Det har påvirket. Men vi har altså et år hvor vi nå har hatt rekord i børsnoteringer. Vi har rekord i nye bedrifter som har startet. For gjennom hele pandemien har vi vært opptatt av vi må bruke forskning, utvikling, sørge for gode rammebetingelser, sørge for skattelettelser rettet mot det som er utvikling og nye ideer i Norge. Men Solberg, nå gjorde du det Høyre har gjort flere ganger. Du skylder på oljeprisfall for at ledigheten går opp, men så glemmer du å nevne at oljeprisen går opp når du skaper alle disse jobbene. Nå snakket ikke jeg om ledighet, jeg snakket om driftsbalansen til utlandet. Du snakket om børsnoterte selskap og jobber som kommer tilbake. Men det var driftsbalansen til utlandet som har hatt et stort fall på grunn av det. Den er altså bedre etter første kvartal i år. Og så er jeg... Men så nevnte du din egen politikk som årsak til at det går bedre og at jobbene kommer tilbake. Ja, fordi det kommer jobber i veldig mange ulike sektorer. Så må vi si at helt spesielle situasjonen vi har hatt i dag, altså sånn dreier seg om pandemien og håndtering av den. Vi har jo holdt mange mennesker vekk fra jobben på grunn av det. De kommer tilbake igjen fordi vi letter på smittevernsreglene, men samtidig så er det ganske bred basis av nye bedrifter som kommer, fordi vi har stimulert ny teknologi, fordi vi har jobbet med nye miljøsatsinger og sterke miljøsatsinger, så ser vi nå at det er masse selskaper som går i hydrogen, vi ser at vindkraft til sjøs øker, men vi ser også at veldig mange teknologibedrifter i Norge utvikler seg, og da er det jo sånn at vi skal bruke det offentlige anskaffelser aktivt, det så jeg også at Vedum sa i løpet av landsmøtet, men offentlige anskaffelser av teknologibedrifter, det er for eksempel konsulentvirksomhet når du utvikler nye program ved avvarer, mens noe av det han har gjort til stjernenummer, det er jo nettopp at du skal kutte på den typen ting og heller ansette folk i offentlig sektor. Da blir det ikke eksport, da blir det ikke privat næringsliv, da blir det ikke å bruke offentlig sektor til å mobilisere fremtiden vår, mobilisere det som vi kan tjene av, også internasjonalt. At Høyre har blitt sånn konsulentselskapenes parti, det har jo merket. Altså for første statsminister Erna, første statsminister Erna Solberg gjorde når hun ble statsminister, var jo også å hente en sentral First House rådgiver til både sin høyre hånd med Sigbjørn Aanes, som har vært en frem og tilbake mellom First House og regjeringen med Sylvi Listhaug, og det har vært rekord i dialog. Sigbjørn Aanes jobbet i Høyres stortingsgruppe før han kom som en rådgiver. Han jobbet i Høyres stortingsgruppe. Hvorfor sier du noe annet? Ja, det er to. Det er riktig, men han har hatt en tett dialog og det har hatt en all tett innflytelse mellom konsulentbransje og dagens regjering. Vi ønsker å kutte i det helt riktig. Blant annet skru igjen en offentlig pengekrana til PR-byrådene som var mellom 600 til 700 millioner kroner i fjor. Vi mener at det også er for dyrt når man bruker 12 milliarder kroner på konsulenttjenester. At vi bør prøve å stramme inn den offentlige pengebruken, det er klokt, det er fornuftig. Og så er det en annen skillelinje som er veldig tydelig mellom Senterpartiet og Høyre. Vi har tro på nasjonalt eierskap, at det er viktig at vi i Norge har kontroll over våre naturressurser, at vi bruker det til å bygge industri, arbeidsplasser og verdiskapning i Norge, at vi har en lav norsk kraftpris. Den største forskjellen mellom oss er faktisk at du vil si opp EØS-avtalen, og der finnes ingen grunn til å si at du har en industripolitikk når du samtidig sier opp EØS-avtalen. Den er rammevilkåret for å komme inn i, for å få opp eksporten og komme inn i europeiske markeder. Takk for duellen. Dette var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.